Hei, og velkommen til Fokuskirka denne andre påskedag. For du som ser for første gang, så er vi en menighet i Grimstad, en nyplanta. Og om du vil vite mer om Fokuskirka, så er det bare å gå inn på websida www.fokuskirka.no. Men vår lengsel, det er at land og folk skal vende seg tilbake til Jesus. Så bare la oss be i sammen før vi forkynner ordet for deg. Herre, jeg ber for hver enkelt. Må du velsigne dem. Må du være til stede der de sitter, i sitt hjem, i grupper, Herre. Vær du til stede med den hellige ånd og åpenbar, Herre, du for deg, slik du åpenbarte deg for faktisk Maria denne morgen, Herre, der du sto ved graven og gjorde dette kjenne for Maria, Herre. Herre, hver enkelt skal kjenne at du berører dem i dag, i Jesu navn. Amen. Oppstandelse, det er det som er klimakset i vår tro. Jesus Kristus, han har stått opp. Det skjedde for 2000 år siden, men vi feirer det i dag. Egentlig så er oppstandelsen i dag, vi vil si andre påskedag, eller den tredje dag. Han var 3 dager og 3 netter i dødsriket. Han døde på fredag, og står opp igjen da, mandag morgen. Halleluja. Til seier for deg og for meg. Og det er det som er kjernen i vår kristne tro, og det er det jeg vil dele med deg i dag. Jeg vil gjerne dele noe som kanskje ikke helt er kanskje vanlig på en oppstandelsesdag, men det ligger på mitt hjerte, for jeg tror, vi tenker jo mange at ja, vi har fått tilgitt vår synd, og selvfølgelig det er det viktigste, men det er noe med den stillingen som Jesus gir tilbake til deg og meg ved korsfestelsen, ved sin død og sin oppstandelse, så skjer det noe i det juridiske åndelige, i den juridiske åndelige verden, for å kalle det sånn, så skjer det noe som har en sånn en betydning for våre liv i dag. Men la oss bare lese litt fra Jesaja 52, vers 13 og 15. Jesaja 52, 13 og 15. Se, min tjener skal gå frem i visdom. Han skal opphøyes, bli oppløftet og være meget høy. På samme måte som mange ble forferdet over deg, for han var mishandlet, så han ikke var som en mann å se til. Av skikkelse var han ikke lik andre menneskebarn. Slik skal han bestenke mange folkeslag. Konger skal lukke sin munn for ham, for det som ikke var fortalt dem, det får de se. Det de ikke hadde hørt, forstår de nå. Halleluja. Og så leser vi også fra 1. Peter. 1. Peters brev. Skal vi se, det har jeg her. 1. Peters brev, kapittel 1, og vers 18 til og med 21. Blir litt bibelvers, men det er det vi tror på. Det er Bibelen. Der står det, for dere vet at det ikke var med forgjengelige ting som sølv eller gull. Dere ble frikjøpt fra det tomme livet dere arvet fra fedrene. Men med det dyrebare Kristi blod, som av et lam, uten lyte og uten flekk. Dette ble han utsett til på forhånd, før verdens grunnleggelse. Men han ble først åpenbart i disse siste tider for deres skyld. Dere som ved ham tror på Gud, som oppreiste ham fra de døde og ga ham herlighet, slik at deres tro og deres håp er rettet mot Gud. Amen. Han er oppstanden, og han lever, og det er det som er budskapet. Og 1. Korinterne 1:18, den sier, for ordet om korset er en dårskap for den som går fortapt, men for oss som blir frelst, eller som tror, er det Guds kraft. Halleluja. Så Gud har all makt, og han er universets Herre. Jesus Kristus er det synlige beviset og bekreftelsen på nettopp dette.
Bibelen har talt om dette gjennom hele det gamle testamentet og det nye testamentet. Og vi leste i 1. Peter 1,20 at dette ble han utsett til på forhånd før verdens grunnleggelse. Tenk deg at før alt var til, før begynnelsen, til planetene, til månen, til solen, ja, før menneskene og så videre, så var alt planlagt. Det som vi i dag feirer er Jesu oppstandelse. Det var planlagt før verdens grunnleggelse. Halleluja! Så Gud visste i sin allmakt at mennesket ville falle. Han visste at mennesket hadde alle disse tilbøyelighetene. For Jesus sier jo det i Matteus 15, vers 19, så sier han, for ut fra hjertet, ditt og mitt hjerte, så kommer onde tanker, mord, ekteskapsbrudd, hor, tyveri, falsk vitnesbyrd og bespottelse. Så du skjønner at det kan virke veldig rart i våre øyne at Gud hadde planlagt at alt dette skulle, altså alt dette fra begynnelsen, altså skapelsen, syndefallet, offringen av dyr, budene, paktene, jomfrufødselen, lidelsen, korsfestelsen og oppstandelsen osv. Alt har Herren planlagt. Hvorfor? Alt er basert på kjærlighet og ikke tvang eller motvillighet. Gud ønsker at mennesket selv skal velge Gud, og ikke at det kun er basert på at Gud velger mennesket. For det er ikke kjærlighet. Kjærligheten er basert på gjensidig respons. Da kan nettopp kjærligheten få leve og få utfolde seg. Så la oss spole litt tilbake, for Paulus fikk en bred åpenbaring om forholdet faktisk mellom Adam og Jesus. Begge er et hode, altså hode på et legeme. Så du kan si at åndelig sett så er man enten på Kristi legeme, eller så er man på Adams legeme. Adam var spesiell på den måten at han var fra begynnelsen av Guds skapelse av mennesket. Han var ikke unnfanget og født av en kvinne, men skapt direkte av Gud. Han var dessuten født av Gud, og dermed Guds eget avbilde. Så Adam kalles for Guds sønn i Bibelen, men han var ikke Gud. Når du blir født på ny, så kalles du også for Guds sønn eller Guds datter, uten at du er Gud, og det ser du i Galaterne 4, 6 og så videre. Adam fikk i skapelsen autoritet, og det vil si at han fikk rett til å råde og ha ansvar på denne jorda. Og denne delegerte autoriteten som Adam fikk var så stor at han selv kunne gi den videre til andre. Det var dette som skjedde nettopp i syndefallet, da han bøyde seg for djevelens argumenter og fulgte ham i hans opprør mot den allmektige Gud. Så dermed ble autoriteten over denne jorda overlatt til Satan på en helt lovlig måte. Og det er det som gjør at budskapet om korset, om oppstandelsen, blir så kraftfullt. Fordi Jesus gjør noe som har juridiske konsekvenser denne påsken for 2000 år siden. Halleluja! Fordi djevelen fikk på en lovlig måte overdratt alt dette som er i skaperverket til seg. Og det er derfor nettopp Satan kalles for denne verdens fyrste. Men du vil sikkert spørre meg om en ting når jeg sier dette. Om når Gud finnes og er allmektig, hvorfor tok han ikke da umiddelbart makten tilbake og sparte mange generasjoner for lidelse? Og det er et veldig bra spørsmål, jeg bare tror du kan tenke på det liksom. Så derfor sier jeg det for deg. Men vi må først forstå at dette handler ikke om kraft, for det går ikke an å sammenligne den evige Gud med en skapt
og fallen kerub, altså Lucifer, som er Satan. Med et ord fra sin munn, så hadde Gud kunnet felle ham for alltid. Saken er at Satans trone i denne verden hvilte på et rettmessig og juridisk grunnlag. Adam ble ikke tvungen. Han ga djevelen makten av fri vilje. Derfor dannet synden til menneskene et grunnlag som ga djevelen rett til å ta over dette herredømmet. Så om Gud hadde angrepet hans trone og tatt makten fra djevelen, så hadde Gud gjort noe som stred mot hans egen rettferdighet, mot hans egen natur. Faktisk så ville han gjøre noe som var ulovlig. Derfor iverksatte Gud planen som var fra evighet av, og som gikk ut på å utslette menneskenes synd. Halleluja! Og det er dette som er så kraftfullt. Og jeg tenker det at, ja, ser vi dette? Fra Guds perspektiv så blir det så mye større, nettopp påsken. For denne planen ville gjøre djevelens trone til ulovlig i samme stund. Tenk deg det! Da kunne Gud ta tilbake makten på jorden, uten selv å gjøre noe ulovlig. Halleluja! Så gjett om, jeg kan se det for meg, gjett om at mørkets rike ble rystet da Johannes pekte på Jesus og sa, se der, Guds lam som bærer verdens synd. Det ser du i Johannes 1,29. Så la meg si det slik, det er derfor Satan gjør alt han kan for å hindre deg fra å få kunnskap om hva som egentlig har skjedd gjennom Jesu død og hans oppstandelse. For Satan trodde at dersom han kunne få menneskene til å følge ham, så ville ikke Gud ha noen mulighet til å forandre på det. Han visste jo at det ikke fantes noen vei tilbake til Gud, for han, hadde, for han og de englene han dro med seg i dette opprøret som skjedde i himmelen. Så du skjønner at da jorden kom under djevelens herredømme, så begynte hans rikes grunnleggende kraft å regjere på denne jorden, og det var død. Syndens og dødens lov ble den åndelige maktfaktoren på jorden, og på denne måten så ble skapningen lagt under forgjengelighetens trelldom. Og denne forandringen er så kompleks at den er umulig å forstå uten at Bibelen åpenbarer det for deg og meg. Så ikke bare det, men Adam selv ble forvandlet. Hans åndelige natur forandret seg, og han ble åndelig død. Satan ble hans åndelige far. Du skjønner at det var dette Jesus mente da han sa til de religiøse fariseerne at de hadde djevelen til sin far i Johannes 8,44. Så det som gjør at en person er far, er at han blir opphav til et avkom. Åndelig død er altså en natur som har Satan til far. Det høres brutalt ut, men det er virkeligheten. Så du skjønner at når noen dør fysisk, så får man ikke lenger kontakt med den personen, ikke sant? Når man dør åndelig, så er kontakten med Gud brutt. Adam døde øyeblikkelig gjennom sin synd, akkurat slik Gud hadde sagt i 1. Mosebok 2,17. For på den dag du eter av det, skal du sannelig dø. Så at kontakten med Gud ble brutt, for det skjedde også en åndelig død. Så du skjønner at når dette skjedde, så brøt han det eneste budet som Gud hadde gitt ham. Han gikk over fra rettferdighet for Gud til urettferdighet. Hele hans posisjon ble forandret, og nå måtte han leve under de omstendighetene som hans nye Herre ville gi ham, og det var forgjengelighet. Det var også andre ting som skjedde her, og det var at hans
ånd kom under forbannelsen, og hans sjel kom inn i mørket og ble sårbar. Kroppen hans ble dødelig og kom under forgjengeligheten, slik at sykdom, som er dødens håndplanger, kunne begynne å angripe han sakte, men sikkert. Så vet vi at Bibelen sier til og med at syndens og dødens lov er i våre lemmer, Romerbrevet 7, jeg tror det er vers 23, så står det, synden og dødens lov er i lemmene våre. Så ikke bare skjedde dette med Adam, men også med Eva. Da de senere fikk barn, så ble deres fysiske forandring overført gjennom arveanleggene, og slik at de fortsatt frem til i dag. Slik har dette bare eskalert og eskalert, og kommet i generasjon etter generasjon. Derfor så har alle mennesker etter det, med unntak av Jesus, blitt født med en dødelig og forgjengelig kropp. Kanskje du her protesterer, og så sier du, ja, om alt det var Adams feil, hvorfor skal så jeg lide for dette? Du kan selvfølgelig ikke holdes ansvarlig for det han gjorde. Men ditt liv, mitt liv, derimot, har blitt påvirket av det. For Jesus sier nettopp til Nikodemus i Johannes 3,6 at det som er født av kjøtt, er kjøtt. Og det som er født av ånden, er ånd. Så dine foreldres kropper kunne bare reprodusere en ny kropp. Og det ble deg. Og det ble meg. Din ånd kommer fra Gud. For han er åndenes far, står det i Hebreerne 12,9. Så da du ble født, så hadde du åndelig liv, men ikke i den forstand som du har som en gjenfødt kristen i dag. Nå bor Jesus i deg, og Guds nåde er virksom i ditt liv. Men slik var det ikke da du ble født, for ditt liv befant seg i en tilstand av uskyld, slik det var med Adam og Eva. Fra denne tilstanden av uskyld, så har du blitt åndelig død igjennom synd som du personlig har begått. Akkurat som Adam. Og vi vet at Paulus skriver i Romerbrevet 3,23, alle har syndet og står uten ære for Gud. Så derfor er også du personlig ansvarlig overfor Gud for din synd. Jeg er personlig ansvarlig for min synd. Du kommer til å dømmes. Jeg kommer til å dømmes og straffes for den, dersom du ikke blir gjort rettferdig. Halleluja! Og det er det denne påske handler om. Det handler om å komme inn i rettferdighet. I den posisjonen. For det er det Jesus, halleluja, han brøt forbannelsen, og han naglet skyldbrevet som slo imot oss med bud og regler. Han naglet det til korset. Så det er dette påsken handler om. Derfor er korset og oppstandelsen, halleluja, sentrum i vår kristne tro. Amen. Så se hva Paulus skriver nettopp i Efeserbrevet, kapittel 2, og vers 1 til og med 3. Det er noen herlige vers som Paulus skriver. Også dere gjorde han levende. Dere som var døde i deres overtredelser og synder. De som dere en gang vandret i etter tidsånden i denne verden. Etter fyrsten over luftens makt. Den ånd som nå er virksom i ulydighetens barn. I disse levde også vi alle før i våre menneskelige lyster. Og vi gjorde det som lysten og tankene ville. Vi var av naturen vredens barn, slik som de andre. Så her sier Paulus at hele menigheten tidligere var død. Den var ikke fysisk død. Det var ikke det han siktet til, men de var døde gjennom synder som de selv levde i. Altså, ved sin natur var de på vei mot vredesdommen. Så du skjønner at det er den falne naturen man har i sin ånd som gjør at man er en synder
Ingen mennesker kan selv forandre på dette. Man kan kanskje forandre sin oppførsel, sin adferd og bli bedre der, men ikke sin natur. Det derfor man fortapt, dersom man en synder. Men halleluja, det finnes en som kan forandre din natur. Og det Jesus fra Nazaret. Han har betalt en svært høy pris for å gjøre det mulig. Han har gitt sitt eget liv for deg. Og det dette vi feirer i påsken. Halleluja. Jesus lever. Han oppstanden. Og han har seiret. For Jesus ble gjort til ett med din og min synd. Amen. Så la oss spole litt tilbake igjen. Adam falt altså til urettferdighet, som jeg forklarte. Han døde bort fra Gud og ble levende for synden i stedet. Da Gud sendte Jesus til jorden, så kom han som siste Adam. Og det ser du i 1. Korinterne. 1. Korinterne 15 og vers 45. Jesus kom som et menneske under de samme forutsetningene som Adam. Han ble til som et menneske gjennom et direkte verk av Gud. Han hadde ikke en dødelig kropp med syndens og dødens lov i lemmene. Det vil si at ingen arvesynd hadde innflytelse over Jesus. Det Jesus gjorde var at han ble Adams kropps stedfortreder for Gud. Husk at Jesus ble født ut av menneskeslekten, men likevel uten Adams synd. Og derfor kunne han gjøre dette, bare fordi han selv var rettferdig for Gud og sto i samme stilling som Adam gjorde. Så kunne hans handlinger påvirke hele menneskeslekten. Så om du eller jeg, eller Adams sønner for eksempel, hadde gitt våre liv for hverandre, så hadde ikke det påvirket noen ting. Vi var alle i samme båt. For du skjønner at hele Jesu liv var en seier, og det gjorde det mulig for Jesus å seire på Golgata kors. Som menneske så ble Jesus fristet på alle måter. Som menneske så måtte Jesus overvinne disse fristelsene dag for dag. Det er uhyre viktig å forstå at det overnaturlige i Jesu tjeneste kom gjennom åndens salvelse. Jesus, som evig Gud, fornedret seg selv og kom i en tjeners skikkelse, som Paulus sier i Filipperbrevet 2 og vers 6 og utover. Halleluja. Så du skjønner at Jesus valgte selv å ikke gjøre bruk av sin guddommelighet under sitt liv på jorden. Det var derfor han ikke gjorde noen under før han ble 30 år. Og åndens salvelse kom over ham. Om han bare en eneste gang hadde havnet i en slik situasjon at han hadde blitt nødt til å gripe til sin guddommelige evner for å klare seg, da hadde han ikke lenger vært kvalifisert til å dø for deg og for meg. Men han ville allikevel vært Gud. Så du skjønner at Jesus hadde naturligvis reddet seg selv om han hadde feilet, men det hadde ikke gitt oss varige forandringer. Så hør en ting. Uansett hvor fantastisk den med alle helbredelses- og befrielsesunder, ja, til og med oppvekkelse av de døde, så forandrer det ingenting av menneskets stilling for Gud. En helbredet synder fortsatt en synder og kommer til å dømmes etter sine gjerninger, så lenge han ikke har Jesus i sitt hjerte. Oi, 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 oi. Det viktig å huske. Men Jesus, han klarte det. Hebreerne 4:15 sier, han var fristet i alt, men likevel uten synd. Så det Jesus frivillig, da han frivillig gikk til korset for å gi sitt liv, så var det mer en tortur og en plagsom måte å dø på. Han skulle åndelig sett absorbere hele
Adams kropp i seg selv og bli fullstendig identifisert med den, så skulle han stilles for Guds domstol som stedfortreder og dømmes i ditt og mitt sted. Bare dette og ingenting annet kunne gi oss rettferdighet. Gjennom dette så ble rettferdigheten fullbyrdet, og synden fikk sin rettmessige straff. Halleluja. Oi, oi, oi. Åh, vet du, kan du se Jesus? Det betyr at Jesus på noen dager måtte sone det som ville være en evig straff i helvete for deg og meg. Nå er det slik at han ikke bare døde for deg og meg, men for hele menneskeheten, for deg som sitter og ser på, for du som ikke har Jesus i hjertet, så gjorde Jesus dette for 2000 år siden, fordi han har født deg, han har skapt deg, og han elsker deg. 2. Korinterne 5:21 sier, for han som ikke kjente til synd, gjorde Gud til synd for oss, for at vi skulle få Guds rettferdighet i ham. Halleluja! Dette gjorde han helt frivillig, for det står også i Romerbrevet 5, vers 8 og 9, så står det, Romerne 5, 8, men Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi ennå var syndere. Hvor mye mer skal vi da, når vi nå er blitt rettferdiggjort ved hans blod, ved ham bli frelst fra vreden? Halleluja. Oi, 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 oi. Jeg skulle gjerne hatt deg her nå, så kunne jeg ha tatt i deg. For tenk deg at Faderen lot altså sin sønn Jesus bli ett med det han avskyr mest. Han ble gjort til synd med vår synd. Det betyr at Jesus døde bokstavlig talt på grunn av våre synder. I sin identifisering med Adams kropp, så opplevde Jesus den samme skilsmissen fra Gud som også Adam opplevde. Og derfor så roper Jesus på korset, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Eli, Eli, lama sabachthani, det er det det betyr. Min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Du ser det i Markus 15. Jesus bestilt for retten i universets største rettsdrama. Dommen var også den hardeste som noen gang har blitt felt. Tenk deg, før selve lidelsen og korsfestelsen, så var Jesus i Getsemane hage sammen med disiplene, og han ba. Jesus ba, og hendelsen er veldig spesiell. I Matteus 26, 38, så sier Jesus, min sjel er dypt bedrøvet inntil døden. Og så sier han i vers 39, min far, hvis det er mulig, så la dette beger gå meg forbi. Men ikke som jeg vil, bare som du vil. Vet du noe? I denne stunden så tror jeg Jesus drakk Guds vrede over synden for alle mennesker. Det står at Jesus var dypt bedrøvet, og at angsten kom over ham. Det kom til og med en engel fra himmelen og styrket Jesus i kampen, for den var så intens. Mens han ligger der på kne i Getsemane og ber inntrengende for menneskeligheten i dyp angst, i nød, så svetter han blod. Far, hvis du vil, så ta dette beger bort fra meg, men la ikke min vilje skje, men din vilje, Gud. Guds vrede er over i denne stund, i Jesus. Kampen er så intens, og den følger Jesus hele veien til tempelplassen, til det høye råd, til videre til Pontius Pilatus, og videre gjennom de 39 piskeslagene, der Jesus ble hudstryket og maltraktert. Det står i Jesaja, han var ikke noe å se til. Jesus måtte gå hele veien via Dolorosa, i denne intense smerten og i dyp angst. Se der, Guds lam som bærer verdens synd, fikk en helt annen mening i dette komplekse av et kaos som utspant seg på denne påske for 2000 år siden. Guds
vredesdom som Jesus drakk der i Getsemane, var nå et faktum der mesteren gikk sine siste krefter mot Golgata, der Jesus ble hengt på et kors. Til din og min forbannelse. Jesus har kjøpt deg og meg fri fra lovens forbannelse i det han ble en forbannelse for oss. For det står skrevet i Galaterne 3:13, forbannet er hver den som henger på et tre. Oi, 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 tenk deg, for rundt 750 år før korsfestelsen, før denne påsken, så var det en mann som så denne hendelsen på Golgata. Profeten Jesaja får et glimt og en åpenbaring av dette. Og det står, men han ble såret for våre overtredelser, knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Vi for alle vil som får. Vi venter oss hver til sin vei, men Herren lot den skyld som lå på oss alle ramme ham. Jesaja 53, 5 og 6. Og senere i samme kapitlet så skriver Jesaja fra vers 10. Men det var etter Herrens velbehag å knuse ham. Han slo ham med sykdom. Ved at du gjorde hans sjel til skyldoffer, skal han få se slekten, og han får mange dager. Det Herren har velbehag i, har fremgang i hans hånd. Fordi hans sjel har hatt møye, skal han se det og mettes. Ved at de kjenner ham, skal min rettferdige tjener rettferdiggjøre mange, for han har båret deres misgjerninger. Derfor skal jeg gi ham de mange til del, og han skal få de sterke som bytte. Fordi han utøste sin sjel like til døden, og han ble regnet blant overtredere. Han bar mange synd og gikk i forbønn for overtredere. Vet du noe? Her har du hele evangeliet. Her har du hele lidelseshistorien. Her har du hele årsaken til hva Jesus gjorde. Da all rettferdighetens krav var møtt, så felte Faderen også en annen dom over Jesus, nemlig en rettferdighetsdom. Den falt naturligvis ikke bare over Jesus som en enkel person, men den gjaldt for hele menneskeheten som Jesus representerte. Inntil Faderen uttalte disse ordene, så var altså Jesus skilt fra ham. Min far, hvorfor har du forlatt meg? Jesus utbryter dette på korset i Matteus 27 og vers 46. De ordene som ble uttalt over Jesus er det viktigste som har skjedd deg og meg nest etter at du ble skapt. Det var nemlig da du juridisk sett ble rettferdiggjort for Gud. Om det siden har gått 2000 år før du tok imot det, så spiller det ingen rolle, for rettferdigheten ble gitt til deg og alle andre da Jesus ble gjort rettferdig i ånden. Det har stått på din konto siden da, halleluja. Da du ble frelst, så tok du imot den gaven som ble gitt deg i samme øyeblikk. Halleluja. Paulus skriver så nydelig i, oi, oi, i 1. Timoteus 3:16. Og det skal bekjennes. Stort er den gudsfryktens mysterium. Gud åpenbart i kjøtt og blod, rettferdiggjort i ånd, sett av engler, forkynt blant hedningfolk, trodd i verden, opptatt i herlighet. Halleluja. Dette verset forteller om at du og jeg var i urettferdighet, og vi ble ført til rettferdighet. Det handler om deg, og det handler om meg, for det var våre synder Jesus bar. Da Jesus ble rettferdiggjort, så var det for våre synder det gjaldt. Da synden var utslettet, så var det ingenting som hindret Gud fra å gi sitt liv tilbake til oss. Han gjorde det gjennom å gi liv til han som er vår representant, Jesus Kristus. Jesus var virkelig død, ikke bare fysisk, men også åndelig. Halleluja. Åpenbaringen 1. Åpenbaringen 1 og vers 17 og 18 sier, da jeg så ham,
falt jeg ned som død ved føttene hans. Men han la sin høyre hånd på meg og sa til meg, frykt ikke, jeg er den første og den siste. Jeg er han som lever og var død, og se, jeg er levende i all evighet. Amen. Og jeg har nøklene til dødsriket og til døden. Halleluja. Dette er Jesus. Dette er han som sto opp for 2000 år siden. Dette er han som lever. Dette er han som sitter ved Faderens høyre hånd og regjerer. Herreveldet er lagt på hans skuldre. Halleluja. Og så står det i 1. Peter 3,18. 1. Peter 3,18. For også Kristus led en gang for synder, den rettferdige for de urettferdige, for at han skulle føre oss frem til Gud, han som led døden i kroppen, men ble gjort levende i ånden. Og så sier Paulus i Romerbrevet 4, og vers 23 og 24 og 25, Romerbrevet 4, 23, nå ble det ikke skrevet bare for hans skyld at den ble tilregnet ham, men også for vår skyld, vi som blir tilregnet, og som tror på han som reiste vår Herre Jesus opp ifra de døde. Han som ble gitt for våre overtredelser, og som ble oppreist til vår rettferdiggjørelse. Halleluja. Dette, mine venner, og mine kjære venner, det er så kraftfullt. Jesus ble oppvakt fra de døde for at vi skulle bli gjort rettferdige. Jesus ble det perfekte offeret som Faderen krevde i vårt sted. Fra Guds side er alt allerede gitt til alle mennesker. Alt vi noensinne kommer til å få av Gud i all evighet ble gitt til deg og meg da Jesus ble vakt opp ifra de døde og ble opphøyet. Halleluja! Oppstandelsen er en seiersdag, og gjennom å tro på dette og ta imot Jesus som vår frelser, så får vi del i alt sammen. Jesus lever, for han var død, men nå lever Jesus. Halleluja! Jesus har all makt. Herreveldet er lagt på hans skuldre. Djevelen har mistet sine ruidiske, hør, kjepphester. Han har ikke lenger kontrollen, fordi Gud har nøkkelen til dødsriket og døden. Halleluja! Han er livet. Jesus er livet. Han er svaret på din nød. Han er svaret på der du står nå. Inviter Jesus inn i ditt liv. For det er en oppstandelsesdag. Ikke bare for alle andre, men for deg i dag, så er det en oppstandelsesdag. Ta imot Jesus og be denne bønnen sammen med meg. Far i himmelen, takk for at du sendte Jesus for å bli min frelser. Jeg tror at Jesus døde til soning for mine synder, og at jeg derfor har dødd med ham. Jeg tror at da Jesus sto opp igjen på den tredje dagen, så sto jeg opp med ham. På grunn av hans offer, så ber jeg nå om syndenes forlatelse, og om at du skal føde meg på nytt, Jesus. Jesus, jeg velger deg som min Herre, og jeg vil følge deg for alltid i mitt liv. Kom inn i mitt hjerte. Før meg ut av Satans rike og inn i ditt rike. Befri meg fra all ond innflytelse som har vært i mitt liv. Jeg tar imot din frelse med alt den inneholder. Takk for at jeg nå er ditt barn. Amen. Halleluja. Nå er du frelst og du har bedt denne bønnen sammen med meg. Det er bare å spole tilbake etterpå, så kan du be den en gang til. Vet du hva? Ta kontakt med noen som du vet tror på Jesus. Eller en menighet som du kan være en del av et fellesskap. Det er så viktig å være i sammen. Du er hjertelig velkommen til oss i Fokuskirken. Vi holder til i Grimstad. På Fokussenteret faktisk. Der holder vi til hver søndag. Enn så lenge. Der er vi samles til en gjeng klokka 11. Så er det streaming klokka 12. Og så er vi der utover. For å være der for deg, be for deg og gå sammen med deg.
Vi har også ulike andre ting, men bli en del av oss hvis du er i nærheten, så er du hjertelig velkommen. Men nå vil jeg lyse Herrens velsignelse over deg. Må Herren velsigne deg og bevare deg. Må Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Må Herren løfte sitt fantastiske åsyn på deg og gi deg fullkommen fred. I Jesu navn. Amen.